Kristne hevder ofte å ha funnet den ene store sannheten, og at Jesus er den eneste veien til Gud. Men det kan jo fort høres litt intolerant ut. Rune Tobiassen, du er jo pastor og ivrig etter å forsvare troen på ulike arenaer. Syns du ikke det er arrogant å si at du har rett, og at andre tar feil? Jo, på en måte når du sier det sånn, men samtidig så tenker jeg nesten at det kan være mer arrogant hvis en tror at en har funnet sannheten, at man ikke deler den med andre. Og så tror jeg det er sånn at vi alle er underveis. Det finnes ikke noe som er sånn at fasiten er sånn to streker under svaret, men vi søker etter mening. Jeg tror meningen med livet er å finne meningen med livet. Jeg tror at vi søker etter svar, og fordi vi ikke kan vite hva svaret er, så har vi toleranse overfor hverandre, vi har respekt for hverandres ståsted. Men da må det ikke bli sånn at hvis jeg tror at jeg har funnet sannheten, at jeg da blir intolerant. Det henger ikke sammen. Jeg må kunne hevde at sannheten er absolutt for min del. Kanskje noen ser annerledes på han. Men det er som at jeg tenker at 2 + 2, det er lik 4. Men det utelukker jo en god del svar. Så sannheten kan være ekskluderende. Og det er litt viktig å få med seg. Det er ikke sånn at sannheten, at alt er like sant. Det kan det ikke være. Så egentlig så vil jeg si at det er egentlig ikke en arroganse. Jeg vil egentlig si at det motsatte arroganse er toleranse, men at en må kunne hevde at en har funnet sannheten. Du nevnte det, dette med at ikke alt kan være like sant. Fordi det er jo mange som sier jo dette, at dette er sant for meg, og noe annet er sant for deg. Hva tenker du om det? Altså, opplevelsen vil jo være sånn at dette opplever jeg som sant. Den subjektive opplevelsen. Så derfor så er det jo sånn sett sant. At sannheten vil variere fra person til person. Men så tror jeg at det finnes noe som er objektivt sant, noe som er sant uavhengig av hva vi mener eller tenker. Og det er noe annet. Vi må kunne tro at Gud kan ikke være til og ikke til på samme tid. Det kan ikke være en treende Gud eller ikke. Det kan ikke være en reinkarnasjon. Enten så er det reinkarnasjon, eller så er det ikke reinkarnasjon. Så begge deler kan ikke være riktig samtidig. Så derfor så vil en sannhet utelukke andre alternativ. Men problemet er da altså, hvis jeg sier at jeg har funnet sannheten, indirekte så sier jeg at du tar feil. Og da blir det på en måte en intoleranse. Men da tror jeg vi gjør en helt feil definisjon av hva egentlig toleranse er. Hva tenker du at toleranse er? Og er det, på hvilke måter er det lett å misforstå bruken av ordet toleranse? Altså, hvis man begynner først med misforståelsen, så tror mange at det å si at alt er like sant, det er det eneste tolerant å si. For da på en måte sier vi at alle meninger er greie å ha. Men det er jeg i ferd med å si at jeg har funnet sannheten, så blir jeg på en måte intolerant. Fordi at jeg mener at andre tar feil. Og det er den misforståtte toleransen. Og det må vi virkelig ta et oppgjør med, for det er ganske alvorlig. Fordi at vi må kunne si at vi har funnet sannheten, og toleranse er egentlig det at du respekterer at andre har en annen mening enn deg, og at ikke du banker Bibelen for eksempel i hodet på det, men du har respekt for at de har andre meninger. Men en må kunne hevde at en har funnet sannheten. For ellers er det ikke noe å tolerere. Vi er uenige, og dermed så må vi ha toleranse overfor hverandres syn. Ikke sant? Hvis vi er enige at alt er like sant, så er det ikke noe å tolerere en gang. Ikke sant? Så toleranse er blitt misforstått. Det er blitt mer sånn at alt er relativt. Det er blitt det nye toleransebegrepet. Men da må vi finne tilbake igjen til hva det opprinnelige er. Og toleranse er kjempe... Det kan du bare slå opp i Store norske leksikon eller Wikipedia, så kan du se noe om hva toleranse er. Og på Wikipedia så kan du blant annet se det at filosofen Voltaire, som var på 1700-tallet, han sier det litt på den måten her, at jeg er dypt uenig med deg. Men jeg vil gå inn til døden for at du skal få mene det du mener. Så den respekten for at den har forskjellige meninger, men allikevel ser hverandre inn i øynene og har respekt for hverandre, det er kjempeviktig. Så derfor så vil jeg si at jeg er tolerant, selv om jeg vil si at noen andre tar feil. Så da mener du også at man kan fint være uenig uten å... Det betyr ikke at man dømmer hverandre?
Nei, ikke sant? Det akkurat det. Og det ikke det at jeg ser ned på noen andre, for det at jeg uenig. Vi klarer ikke å se den fulle hele sannheten, så derfor så vi underveis alle mann, og siden ikke det finnes to streger under svaret, så må vi lytte til hverandres svar. Og det, for min del, så må jeg si det at når jeg er pastor og tror at jeg har funnet sannheten, så må jeg være åpen for at ikke jeg har funnet sannheten. Jeg må være åpen for at jeg tar feil. Og det betyr at jeg gjerne sier det hvis jeg blir grillet som kristen rundt forbi, så sier jeg at hvis noen har en innvending mot kristentro, som får meg til å forlate min kristentro, så vil jeg faktisk være takknemlig til dem, for det at jeg vil ikke kaste bort resten av mitt liv på noe som ikke er sant. Så derfor er jeg åpen for at jeg ikke har sett den fulle hele sannhet, men når jeg har sett det jeg har sett, så har jeg så lyst til at andre skal få lov til å se at dette gir mening, at det er mer sannsynlig enn de andre alternativene. Og da vil jeg hevde at det er ikke noe intoleranse, det er sånn sannheten er. Sannheten er ekskluderende på en måte. Fordi at de må utelukke noen alternativ. Men når du sier at noen er rett og andre er feil, dømmer ikke da folk når vi sier at noe er rett og noe er galt? Jo, det er veldig vanlig slutning å tenke det. Og det som er litt utfordrende med det, er at jeg ser det som forskjell å bedømme og dømme. Altså bedømme må være å kunne si at vi tror at noe er rett og galt, men noe helt annet er å dømme mennesker fordi at de gjør det. Men det er veldig naturlig at vi på en måte tenker til slutningen at hvis jeg sier for eksempel at baksnakking er galt, og så sitter noen der og har just baksnakket noen, ikke sant? Så kjenner de bare på sånn, nå dømmer hun, nå liksom hever hun seg over oss, ikke sant? Eller, så det er lett å på en måte føle seg dømt når noen bedømmer. Men for eksempel, jeg vil si at noe er rett og galt i forhold til Bibelen. Men jeg er den siste til å dømme mennesker. Fordi jeg er jo selv dømt. Jeg er jo selv en person som ikke når opp til den standarden. Så er det første til å legge ned steinen. Så det er en historien hvor kvinner var grepet i ekteskapsbrudd. Og hvor da Jesus sier at den som er uten synd skal kaste den første steinen. Og da er den første til å legge ned, for jeg er full av synd. Jeg er dømt selv, ikke sant? Så jeg vil ikke dømme andre mennesker. Men vi må kunne si at noe er rett og galt. Vi må kunne bedømme. Og det er det Jesus egentlig gjør også, når han møter kvinnen, så sier han, heller ikke jeg fordømmer deg, sier han til kvinnen som har grepet i ekteskapsbrudd. Men så sier han også, gå bort og synd ikke mer. Så vil du egentlig si at han sier på en måte at ikke hun fikk lov til å leve sånn. Han sier jo på en måte at du er tilgitt, men prøv å endre stilen din. Da kunne jo egentlig kvinnen blitt fornærmet og sagt at, ja, men hallo Jesus, elsker du meg ikke? Kan ikke jeg få lov til å være sånn som jeg er? Nei, fordi at sånn som hun lever, det var ikke godt for henne. Og så derfor så bedømmer Jesus og sier egentlig at det er galt det livet du lever, men jeg fordømmer deg ikke. Jeg elsker deg, ikke sant? Så sånn tenker jeg det er viktig å få inn et perspektiv også her, med at Gud elsker oss, dømmer ingen, og vi som kristne skal i hvert fall ikke dømme noen. Dommen skal vi overlate til Gud. Men da betyr det at vi må også kunne si at noe er rett og galt. Interessant. Men når vi snakker om Jesus, hvordan så han på sannhet? Nei, han er ganske tydelig. Og det er jo sånn som dette eksempelet, men også i forhold til i møte med Zacchaeus, i møte med andre personer i Bibelen som får liksom avkledd hvem de er. Så er jo det på en måte litt sånn arrogant. Det kan nesten virke som at var Jesus intolerant her? Kunne ikke de få lov til å leve sånn som de ville? Nei, Gud vil jo ikke at vi skal leve sånn som vi vil. Han vil at vi skal leve det beste livet, ikke sant? Han vil at vi skal ha det beste livet. Men han vet hvor vanskelig det er å leve livet. Og han elsker oss til tross for at vi gjør mye galt. Så jeg er så glad i det bibelordet som står i Romerne 8:1, så står det at så er det da ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Så jeg er fri. Jeg er ikke dømt. Gud elsker meg. Men allikevel kan han peke på sannheten om mitt liv, og så si at kanskje du skal fikse på det, eller kanskje du skal slutte med det, eller begynne med det. Og det er uten å være da dømmende. Men Jesus levde jo tross alt for 2000 år siden, og mange ville tenke at en fin løsning er å tilpasse sannheten etter den tiden vi lever i. Hva tenker du om det? Jo, altså, for det første så må vi kunne tilpasse budskapet som er i Bibelen og kontekstualisere det, eller få det inn til vår sammenheng, få det sånn at vi kan forstå hva som menes, for det er ikke alt som er relevant for oss i dag.
Men vi kan ikke endre på sannheten og det som Jesus sier, eller det Bibelen sier. Fordi Bibelen er Guds ord, eller jeg ser Bibelen som Guds ord. Og da kan ikke jeg velge ut hva jeg liker, og la være å forholde meg til det som ikke jeg liker. Det sier faktisk kirkefader Augustin allerede på 300-tallet etter Kristus, og sier han at hvis du velger ut hva du liker i evangeliene, og avviser det du ikke liker, så tror du ikke lenger på evangeliene, du tror på deg selv. Og det er egentlig det som da kommer fram. Mange har lyst til i dag å plukke ut det de har lyst til å tro på, og lage sin egen tro. Og da har vi ikke lenger et fundament for det vi tror på. Det jeg tror på, ønsker jeg å være et fundament i Bibelen. Og når jeg da tror at Bibelen er Guds ord, så blir det sannhet for meg. Og Jesus selv, han forteller ikke bare om sannheten, eller han viser ikke bare en vei. Han sier, jeg er veien, sannheten og livet. Så Jesus selv er sannheten. Så derfor blir det i hvert fall ikke arrogant av Jesus å si at han har funnet sannheten, men han er sannheten. Så Jesus er veien, sannheten og livet. Og han sier jo det, det står også i Apostlenes gjerninger 4:12, at det finnes ikke et navn under himmelen som du kan bli frelst til utenom Jesus navnet. Så Bibelen forteller at det er en vei, det er en sannhet, det er Jesus. Og det er løsninger, det er redninger for oss mennesker. Og da kan vi ikke på en måte si at enhver er salig i sin egen tro. Da er det det som er sannheten, og så må vi velge om vi vil forholde oss til den eller ikke. Og fordi vi ikke kan si at sånn må dere tro, ikke sant? Vi har respekt for at andre har sin vei, så har vi en toleranse overfor hverandre, mens vi alle er underveis. Men jeg har veldig lyst til å dele det som er blitt en sannhet for mitt liv, nemlig Jesus. Det her var en veldig god prat, Rune. Tusen takk.